Hei og velkommen til NTNUs fysikkstudio. Jeg heter Andrea, og denne videoen her skal handle om det kartesiske koordinatsystemet. Det er et koordinatsystem du helt sikkert har et forhold til fra før, enten bevisst eller ubevisst. Det er nemlig det mest vanlige koordinatsystemet, ekstremt anvendelig og omgir oss overalt. Du har helt sikkert brukt det for å tegne opp en funksjon i matematikker. Økonomer bruker det til å lage grafer som illustrerer tilbud og etterspørsel. Og SSB bruker det blant annet for å beskrive befolkningsveksten i Norge. Dette er alle ganske abstrakte anvendelser, og i denne videoen her så skal vi ha fokus på utgangspunktet, nemlig beskrivelsen av fysiske rom og overflater. Først skal vi formalisere. Jeg skal forklare hvorfor vi trenger et koordinatsystem, og hva et koordinatsystem faktisk er. Så skal vi snakke om det kartesiske koordinatsystemet, og vi skal se på det i både to og tre dimensjoner. Jeg skal forklare høyrehåndsregelen, og til sist så skal vi bevisstgjøres det faktum at vi alltid har et tredimensjonalt kartesisk koordinatsystem i hodet. Så hva er et koordinatsystem, og hvorfor trenger vi det? Fysikk handler om å beskrive verden rundt oss, og vi har derfor behov for å kunne kommunisere hvor ting befinner seg i rommet. Dette må vi kunne gjøre på en slik måte at det ikke finnes tvil om hvilket punkt vi snakker om. Det er det koordinatsystemer hjelper oss med. Et koordinatsystem er en måte å beskrive rommet på, der hvert punkt blir gitt et eget navn, bestående av et sett koordinater. Om vi vet navnet, altså koordinatene til et punkt, så kan vi vite akkurat hvor punktet ligger. En forutsetning for at dette skal fungere, er at hvert sett med koordinater bare samsvarer med ett punkt i rommet. På fagspråket så sier vi at hvert punkt er angitt på en entydig måte. Det kartesiske koordinatsystemet består av akser som står vinkelrett på hverandre. Vi sier at de står ortogonalt på hverandre. Og det kan brukes til å beskrive todimensjonale flate overflater eller tredimensjonale rom. Hvis vi ser på det todimensjonale systemet, så ser det slik ut. Vi har en x-akse som står ortogonalt på en y-akse. Og nå kan alle punktene i dette flate planet her, xy-planet, beskrives ved hjelp av en x-koordinat og en y-koordinat. Vi oppgir alltid koordinatene i alfabetisk rekkefølge, så vi skriver et punkt slik. X-koordinaten først, så y-koordinaten. Xy. X-koordinaten beskriver hvor langt ifra y-aksen punktet vårt befinner seg. Y-koordinaten beskriver hvor langt ifra x-aksen punktet vårt befinner seg. Aksene de krysser her. Her er både x-koordinaten og y-koordinaten 0, fordi dette her punktet befinner seg både på x- og y-aksen. Dette her er et punkt som er så viktig at det har fått et eget navn, nemlig origo. Det er referansepunktet vårt. Origo kommer fra latin og betyr utgangspunkt. Så punktet origo er altså utgangspunktet til koordinatsystemet vårt. Når vi setter opp aksene, så plasserer vi origo selv, og alle andre punkters indeksering kommer som en følge av hvor vi har plassert origo. Så origo er det eneste punktet vi selv velger hvor vi setter. Som jeg nevnte, så må alle punkter i et koordinatsystem oppgis på en entydig måte. Og entydigheten i dette systemet her er ivaretatt fordi vi deler opp aksene i en pluss- og en minusside. Vi lar origo dele opp aksene i to deler, og delen som ligger på den ene siden av origo kaller vi positiv, og delen som ligger på den andre siden av origo kaller vi negativ. Den positive siden er markert ved hjelp av piler, så her har vi positiv x-akse. Dette er negativ x-akse. Her har vi positiv y-akse. Og det her er negativ y-akse. La oss se hvordan denne oppdelingen av aksene sikrer entydigheten. Ta for eksempel punktet 3,2. Punktet 3,2 ligger tre steg fra y-aksen vår, av tre i x-koordinat. Så hvis vi tegner opp nå en linje vinkelrett på x-aksen fra x er lik 3, så vet vi at denne linja her nå kun består av punkter som ligger tre steg fra y-aksen vår. Punktet 3,2 ligger i tillegg to steg fra x-aksen vår. Hvis vi tegner opp nå en linje her, som ligger vinkelrett på y-aksen fra punktet y er lik 2, så vet vi at denne linja nå kun består av punkter som ligger to steg fra x-aksen vår. Det eneste punktet som da inneholder begge disse linjene, der altså linjene krysser, er her. Og det punktet her er altså både tre steg fra y-aksen vår og to steg fra x-aksen vår. Og det er jo da punktet 3,2. Men hvis vi ser på hele koordinatsystemet her, så kan vi se at det finnes flere punkter som ligger både tre steg fra y-aksen og to steg fra x-aksen.
Hvis vi for eksempel tegner opp en linje her, som står vinkelrett på y-aksen fra y er lik minus 2, så ser vi at denne linja også kun består av punkter som ligger to steg fra x-aksen vår. Og hvis vi tegner opp en linje her, som står vinkelrett på x-aksen fra punktet x er lik minus 3, så ser vi at denne linja også kun består av punkter som ligger tre steg fra y-aksen vår. Så vi har dermed punkter som ligger både to steg, altså tre steg fra y-aksen vår og to steg fra x-aksen vår. Her så har vi et her, og så har vi et her og et her. Og disse punktene her kan vi nå skille fra hverandre, fordi vi har delt opp aksene i en positiv og en negativ side. Det punktet her får dermed navnet minus 3, 2. Det punktet her får navnet minus 3, minus 2. Punktet her får navnet 3, minus 2. Og dette blir punktet 3, 2. Så når vi snakker om punktet 3, 2, er det derfor helt tydelig at det er dette punktet vi snakker om. Det finnes kun ett punkt 3, 2, og det er dette. Hvor kommer navnet kartesisk ifra? Som så mye annet i vitenskapen, så har det kartesiske koordinatsystemet fått navn etter den første som tok det i bruk, og i dette tilfellet er det snakk om franskmannen René Descartes. Descartes var en matematiker og en filosof, som er aller mest kjent for utsagnet «Jeg tenker, altså er jeg», som er hans viktigste filosofiske resultat. I tillegg så var han også matematiker og huskes for å ha utviklet det kartesiske koordinatsystemet i løpet av sin karriere på 1600-tallet. Det franske navnet Descartes blir i latinisert form til Cartesius, og det er denne latiniserte formen som gir sitt opphav til det norske kartesisk. Dere kan lære mer om Descartes i X-fil. Vi har nå sett på det kartesiske koordinatsystemet i to dimensjoner. Det systemet beskriver en flat overflate. I tre dimensjoner så fungerer det på akkurat samme måte som i to dimensjoner, bare at du har en akse til. Hvis vi ser her, så har jeg tegnet opp et todimensjonalt kartesisk koordinatsystem, som kan brukes til å beskrive denne plata her. Vi har en x-akse og en y-akse, og alle punktene på denne plata kan nå beskrives som en x- og en y-koordinat. Men hvis vi nå vil beskrive et punkt som ligger her for eksempel, utenfor plata, da trenger vi en tredje akse som sier noe om hvor langt unna plata dette punktet befinner seg. Og det er det z-aksen er til for. Som sagt så er alle aksene i det kartesiske koordinatsystemet ortogonale på hverandre. Så denne z-aksen må altså være ortogonal både på x- og y-aksen. Det finnes kun én måte å gjøre det på, nemlig at den må stå her. Vi kan se her er den både ortogonal på x-aksen og på y-aksen. For å finne positiv z-akse, altså hvilken retning som utgjør positiv z, så trenger vi å bruke høyrehåndsregelen. Det er nemlig slik at x, y og z-aksen har en bestemt orientering til hverandre, som ikke endres uavhengig av om man beveger koordinatsystemet. For å finne positiv retning, så legger vi høyrehånda vår slik her, slik at fingrene peker i retning positiv x. Så bøyer vi fingrene, slik at de peker i retning positiv y, og da vil tommelen peke i retning positiv z. Vi har altså at positiv z-akse går ut av planen her, i den retningen der. Så hvis vi plasserer aksen, så står den her, og positiv z er den retningen. Det tredimensionale kartesiske koordinatsystemet kan illustreres på denne måten her. Vi kan her merke oss at høyrehåndsregelen er opprettholdt. Vi har at x-aksen og y-aksen definerer et plan, og z-aksen definerer hvor langt ifra dette planet punktet vårt befinner seg. Og punktet vi snakket om i stad, punktet 3, 2, det ligger i x-y-planet, og har derfor koordinater 3, 2, 0. Vi kan skrive koordinatene 3, 2, 0. Det befinner seg tre steg langs x-aksen, og to steg langs y-aksen. Punktet 3, 2, 0 ligger altså her. Det er punktet vi snakket om i stad. Vi kan da illustrere et annet punkt, for eksempel punktet 3, 2, 3. Det ligger med samme x- og y-koordinater, og i tillegg så ligger det da tre steg opp langs z-aksen. Hvis vi tegner inn 1, 2, 3 steg opp langs z-aksen. For å finne punktet så prøver vi å tegne en så fin som mulig kube, med sidekanter 3 i x-retning, 2 i y-retning og 3 i z-retning. Det punktet ligger altså her. Så det her er punktet
Tre, to, tre. En annen måte å illustrere det tredimensionale kartesiske koordinatsystemet på slik. Her kan vi se at vi har lagt x- og y-aksen slik at x-y-planet i tavla, og z-aksen står nå ut av tavla, så den peker mot oss. Og det tegner vi på den måten her. Og det symbolet her ment å illustrere en pilspiss, altså en pil som peker imot oss. Hvis vi nå hadde snudd på dette koordinatsystemet, så at det står slik, da har vi x-aksen i den retningen og y-aksen i den retningen her. Da vil z-aksen gå inn i planet, altså den vil peke vekk fra oss. Og det bruker vi dette symbolet til å illustrere. Og det her ment å se ut som en fjærsiden av en pil, altså en pil som peker vekk fra oss. Vi kan se at det litt mer utfordrende å tegne et punkt i det tredimensionale kartesiske koordinatsystemet. Og det ikke så rart, for vi prøver å tegne et todimensionalt bilde av et tredimensionalt system. Men det tredimensionale kartesiske koordinatsystemet ikke så veldig fremmed for oss, for vi går faktisk rundt med et i hodet hele tiden. Her står jeg i realfagsbygget, rett ved Foucaults pendel. Og når jeg står her sånn, så kan jeg velge å se i retning min høyre, som min positive x-akse. Jeg kan velge å se i retning venstre, som min negative x-akse. Jeg kan velge å se i retning rett fram, som min positive y-akse. Og så har jeg en fornemmelse av hva som foregår bak meg i retning min negative y-akse. Jeg kan velge å se opp i retning min positive z-akse. Og jeg kan se ned i retning min negative z-akse. Ballongen her plassert 1,5 meter til høyre, 2 meter fram og en halv meter opp fra hodet mitt. Den har dermed koordinater 1,5, 2, 0,5. Om jeg nå går 1 meter fram, så endres koordinatene til ballongen seg slik at de blir 1,5, 1, 0,5. Jeg kan også gå tilbake, da blir koordinatene igjen 1,5, 2, 0,5. Hvis jeg roterer 90 grader, så blir koordinatene til ballongen minus 2, 1,5, 0,5. Så som vi ser, så endres koordinatene til ballongen seg ettersom jeg beveger meg, siden jeg origo. Men uansett hvordan jeg beveger meg, så vil min høyre hånd forbli min høyre hånd. Og når jeg lar høyre hånda stå ut sånn her, så vil fingrene peke i retning min positive x-akse. Hvis jeg så bøyer fingrene, så vil de peke i retning min positive y-akse. Og hvis jeg da lar tommelen stå opp, så peker de i retning min positive z-akse. Jeg har altså et tredimensionalt kartesisk koordinatsystem med meg, hvor enn jeg går. I denne videoen har vi snakket om at et koordinatsystem en måte å kategorisere rommet på, slik at alle punkter angitt på en entydig måte. Vi har snakket om at det kartesiske koordinatsystemet et koordinatsystem som har ortogonale akser, og at navnet kartesisk kommer fra Descartes. Vi har også snakket om høyrehåndsregelen, og at den definerer retningene x, y og z. Og så har vi sett at høyre, venstre, fram, bak, opp, ned refererer til vårt egne tredimensionale kartesiske koordinatsystem. Se gjerne flere videoer fra NTNUs fysikkstudio.